Hallo alle sammen, og velkommen til et nytt map, for å si denne gangen da. Ja, da er det en ny mappe da, som skal ta over etter East Coast Hills. Dette mappet her kom på grunn til popularitet. Det har vært mye nevnt, og kommentaraten som har nevnt mappet har fått mye likes. Både med her og på Facebook og på Instagram faktisk, så har dette vært nevnt opp til flere personer, og vært likt til enda flere personer. Så, det vi er på nå, det er Hall Farm. Her er det, ja, hva skal jeg si? Det er et veldig lite map. Det er ikke store mappet. Så det blir veldig slik litt begrenset, holdt jeg på å si, men det fine er med at det er faktisk veldig mange jordo. Skal vi se, hvis jeg tek opp, vi kan ta opp den her og her, og så kan vi gå bakover på map. Her, som du ser så er ikke dette store greia. Men vi har bakeriet, og så har vi spinnery, og så har vi shop, og så har vi jolo, og så har vi galaten. Det er veldig norskt preg over det mappet her faktisk. Bratt, blaut, og ja. Veldig skiftende terreng og slike ting, så ved første augekast så er faktisk dette mappet her veldig bra. Det er jo det de har sagt, de som ønsker inn mappet, at det er jo hovedgrunnen av at de synes mappet er veldig bra, og jeg skal vel si med skjønt innlegg at det jeg har sett hiten til, så er det faktisk veldig lovende. Det skal de kan ha. Her er det jo da, som jeg pratet på når vi var på East Coast Hills, at her blir det med den Slow B-packen med. Så den skal settes opp før vi har ordentlig oppstart her. Vi skal selvsagt bygge B-kuber på episoden da. Det må vi gjøre fordi at ellers så må jeg starte lenge før. Det har jeg ikke tid til. Så det blir Slow B-pack her. Her med, her opp til dikkene. Hvor vil dikkene se til dyr? Fordi at mø kan gå her, skal vi se. Kyr, det er tydeligvis her det da. Ja, det var jo her vi var på tur opp, herregud. Så her er kyrin henge. Også, jeg tror faktisk det er bare kyr og sauer. Skal vi se. Ja. Det er det. Det er kyr og sau. Og høna da, men høna får vi jo ikke vært. Men, de kan få velge dø, som er sjefaten, holdt jeg på å si. Hvor vil de ikke se? Vil de ikke se kyr, eller vil de ikke se sau? Det var egentlig litt dumt da, at det ikke var gris her. For det kunne ha vært veldig morosant og godt for gris, altså. Men går det ikke, så går det ikke. Så enkelt er det. Men vi kan ta et liten tur på mappet her. Dette her er ikke noe vi skal ha i gamet her. Bare slik at det er oppe og fortært, altså. Vi skal ha noe helt annet utstyr inn. Nå er jeg veldig ukjent på dette kartet her selv. Jeg har ikke vært her så mye, så det er ikke så mye som jeg kan få gjort enda. Skal vi se. Fordi at jeg skal... Ikke i den retningen der. Dette ble feil da, faktisk. Jeg skulle gjøre opp her, tydeligvis. Skal vi se. Det skulle jeg, beklager. Det var jeg som surret. Her har vi jo den som kan kalle for hovedveg, da. Og da kjører den jo gjennom de forskjellige tingene. Det er mye vega, litt tisten og pisten, borte gjennom til flere jorder og til skog. Ettersom vi skal ha slow b-pack, så skog er jo faktisk en ting vi trenger, da. Vi kan liksom ikke unngå å ikke hugge litt her. Så må vi se. Det der så veldig innbydende ut for å kunne sette biekubuten vår, si. Jeg bare fikk en liten her, inni der. Hvis dette er noe han kan komme til med bil eller traktor, det ser vi på.
Jeg skal finne ut av dette. Fordi at med biegreier uten, slow bipacken, så kommer jeg til å sette opp, og så det er slik kjenne til å vare. Det er veldig enkelt og greit. Så som sagt, det er mye ålreite og forskjellige jorder her. Forskjellig egentlig alt på med brattheit og blautheit og gjørme og så videre og så videre. Her er det da enden, og her ned er butikken. Så som de kan se, så det er ikke autostrada veg alle stedene her. Det er veldig lite med asfaltert og flott veg. Så da, her er da butikken som sagt. Det er jo ikke ferdig kjørestubben egentlig hit da. Men det er faktisk stor og god plass her på butikken. Så man kan kjøpe mye utstyr før en må begynne å kjøre bort. Og så er det da rett over på andre siden. Dermed kan man kjøre opp igjennom, og da kommer man innover til diverse jordo. Vi kan egentlig ta og kjøre litt nå. Vi har god tid til det i dag. Tror jeg vi kan kjøre rett over her. Skal vi se. Vi kan faktisk ta oss og kjøre andre vegen, tror jeg. Og så kan vi ta, for jeg begynte å kjøre opp igjennom bortpå her. I sted. Her var det mye utgravd søppel. Her er det for timmer. Det er nok noe veg innover der. Oi, sant. Veg innover der, med Siri. Nå må jeg se på å kjøre den. Draker traktoren vår er som ikke får at noe før den. Her kan vi jo faktisk da fortsette litt med å være den der litt smånorske, litt vesle bonden da. For det var jo faktisk veldig mange som likte akkurat det med der med å være norsk bonde. Oi. Denne traktoren her kjente å bli kjørt i totalt fillebeit for den. Her er det jo grinner da. Når man har øfnet grinditen her nå, så blir ikke de hatt at grinditen er der, jeg skal bare få løpt å stå opp. Jeg ser ikke noen grunn til å drive oss og klappe at og herje for hvor gang. Men det jeg legger merke til her, det er mye små jordo. Og så er det veldig mye gras. Så det er veldig grasskjønt her, men skal vi se. Ja, vi trenger ikke kjøre noe lenger ned, for der er det bare jorde nummer 20 og 22 og 23. Oi, sånn. Så det ligger nok litt jordarbeid her, faktisk, hvis vi ikke skal belage oss på å selge litt fôr og gras og ja, men for så kommer vi gjør. Men det kommer jo til å gå med en god del tid på den slow bipacken, for det ligger jo i navnet, det er slow bipack. Vi må sette opp så vi har muligheten for salgspunkt og ditt og datt. Hvis det blir at det blir ku her da, altså kyr, så blir det da at vi skal begynne med den der honeymilk med da. For du kan faktisk blande mjølk og honning her og få et nytt produkt der med da. Det er verdt litt mer peng det da, enn bare ren honning. Men det gjør ingenting om for eksempel går for sau en kole bite. Men som sagt, stemmer inn hvor de ikke vil se. Videre rett frem så er det da at de havner bort til spinneri, vet du, og dette andre. Vi kan ta en tur bortover, så bare vi får sett litt bort gjennom her med. Her har de tyrkestativet sine helt ned ved vegen, så her er det å vandre og gå ned. Ned i skrådningen, på håp at det ikke er så mye snø og glatt at det er da. Her kan det er sellpoint der, ja. Oi, sånn. Det er vel for korn og mais og den gjengen der. Her oppe så er det livestock market, ja. Her kan vi kjøpe dyr. Kjøpe og selge, regner jeg med. Så her kan vi hente dyra våre. Her det er så lite map, så kommer vi til å gjøre det. Her kommer vi til å utnytte å stå og kjøre og hente dyr. Og da lytter vi jo hvis det blir sau, så må vi finne en liten ekstra greie vi kan drive med her da. Skal vi se, sellpoint.
Her er det du kan selge alt her. Wheat, barley, osrot, maisia, potet, sugar beets, over chips faktisk. Ja, da vet vi det. Da er det hit alt vi eventuelt produserer ved siden av oss skal. Det er jo gjørmet til meg, dette her mappet her da. Vel gjørmet. Så det er jo moro, synes jeg da. Jeg synes det gjørmet er knallartig det å drive og susi. Så jeg håper du med synes dette her mappet her virker til å være greit. Jeg skal gjøre det her med mitt yderste for å kunne gjøre dette her så interessant og se på som overhovedet mulig. Ergo derfor slow B-pack for å gjøre en god del. Så er det opp til meg med resterende. Jeg tror nok da at jeg kommer til å kjøre en veldig blanding her. Hvis det blir sau, så tror jeg nok at det kommer til å bli slow B-pack. Det kommer til å bli litt med timmerdrift, så det blir wood chips. Og det blir nok gjerne selt litt... Er det faktisk deg opp her? Ja, gud, er det det? Så må vi se om Forden klarer dette. Ja, og så blir det nok litt annet med gjerne å selge timmer da. Så dette, som du ser, det kan være et interessant map å drive med mye rart på her, altså. Her er det tillaget gjørme som skal ikke komme opp lettvint og greit hele tiden. Her har vi jo mye skog. Det er faktisk mye her. Her oppe kan vi egentlig hugge ned og hugge ut. Her skal vi ha slow B-pack, det sier jeg meg en gang. Så, ja, nei, jeg er positiv, ja, altså. Jeg er positivt innstilt for det mappet her. Terrengfylt og egentlig helt innenfor. Jeg likte den snarvegen her. Den var liksom, det er skikkelig traktorveg, dette her. Så denne her skal nok bli flittig brukt. Så er det ned gjennom her, for vi har her med, dette her med, og en annen bit til gården. Jeg vet at det er i hvert fall silo nede her, og så er det vel parkert noe utstyr nede her med. Fordi at når vi kommer her rundt hjørnet, så kan vi svinge til venstre. Og ned her. Her med er det jo bratt som bare fy. Så hvis at den hadde drevet med silo, så er det jo her ned han hadde kjørt og kompaktert da. Her vet du, er det som kunne hatt silo. Gjørme rett fremfor, og, så da, det blir møkjutt både med utstyr og hele greia her. Så dette er som sagt veldig positivt. Og om det ikke blir kyr, så skal jeg gladelig ha tillaget noe som jeg får brukt til nede her med. Altså. Det skal gå veldig, veldig, veldig bra. Så jeg som sagt er veldig positivt innstilt til mappet vårt da. Det er mye lagring og slik her, og litt utstyr. Men det utstyret som dere ser her nå, og har sett den traktoren vi kjører med nå, dette her er jo, er som sagt bare nå, dette her skal bort. Her må han passe seg når han kjører, så han ikke kjører så fort, at han venger tå og beint ned i vattnet. Så man har en liten egnende skurtresker. Her kan vi ikke ha noe stor sak. Her er det jo smalt, bratt, glatt. Ja. Her er alt. Så da er det faktisk ikke så veldig, veldig mye mer å egentlig vise fram akkurat herifra. Jeg har burde egentlig vist ganske mye, og jeg har til meg forklart en del med hvor vi skal ha forskjellige ting, og framgang, og ja. Så jeg håper dere blir like positivt innstilt som jeg er. Jeg håper da i hvert fall Dikkan som har håpet på at det skulle bli dette mappet og har kommentert inn opp til flere ganger at Dikkan gjerne vil se dette her. At Dikkan er fornøyde. Så da utstyr og slik. Jeg kommer til å kjøpe inn veldig mye slik at man har utstyr ifra bøtten til. Og så... skal jeg gjøre slik her, som jeg har sagt at jeg kan gjøre på season mode med, at det er alltid øvning for at de kan kommentere inn, og at jeg kan eventuelt bytte ut til noe annet som de ikke vil se.
Det er ingen problem, skal vi se. Ja, vi har brukt sånn cirka et kvarter hit en test. Jeg tror dette her er helt greit. Jeg behøver egentlig ikke vise frem så veldig mye mer enn det jeg har gjort. Dette her er jo ganske selvforklarende map, holdt jeg på å si. Det er jo veldig enkelt, veldig greit. Så jeg tror vi bare sier det slik, at nå har de ikke fått introen, nå vet de ikke hva det er. De ikke vet hva som kommer, og de ikke vet hva som skjer. Så det eneste er bare å gnise i hendaten, og tenke at nå blir det nytt i forhold til på East Coast Hills. Oppstart, Slow Beast Pack og hele greia. Huks på, kommenter hva slags dyr dikken vil se at vi bruker her. Det er veldig lettvint, antikyr eller sau. Så da, nei, men da tror jeg bare sier det slik at jeg sier takk for i dag, og så se oss med neste gang. Ha det bra!